litt rammen kan folk ikke lese uten å bevege på leppene. Men hva som kanskje skal gå over bryggen i Bergen? Jeg husker jeg ble hentet hjemme av venner med traktor på 14-årsdagen. Med grillfest på hengeren vi børna mot Vardø. Jeg får ennå den følelsen i magen. Sommerfugle! For ikke å glemme hvor farlig Oslo er. Du blir knivstukken to ganger på vei til Egon. Mitt i helsen. Og du, Aspen, hvordan er det med deg? Bygd eller by? Og det er takk. Brennevin og blanke ark.